Folge passiert ist 15 Stunden auf Docken LN-WII Brönnöysund Airport. Thank you.
Velkommen til Brønnøysund, vi er Wideroe Dash, velkommen til Brønnøysund. Velkommen til Brønnøysund, vi er Wideroe Dash, velkommen til Brønnøysund. Vi tar plass i denne stjenesten for følgehold, så dere er velkommen tilbake til oss her i Wideroe. Sjekk i sædelommene og i bagasjehyllen for personlige eiendeler, og gå i tillegg godt under veggen av gruppen når dere spasserer ut av flyet, det gjør dere for deg.